Vel, jeg skal snakke litt om judo. Det startet med jeg har en far som drev med karate og judo. Faren min, han var med og han ble trent av han som startet Stavanger Karateklubb. Han heter Egon Solem, som dessverre i dag er død. Jeg pleide å være med faren min på treningen og se på han trente karate. Og syntes det var litt spennende. Men så sluttet han å trene karate og gikk over til judo. Og trente seg høyt opp i rang der også. Da trente vi i hvordan var det? I Bjerksted, på loftet kalte vi det for. Opp for i en blokk der så de har, den er de revet nå. Jeg var, vil jeg påstå å si, den yngste judoutøveren i hele Norge når jeg startet opp i 1993 som 4-åring. Da var det aldersgrensa på judo, som jeg mener var 7 eller 8 år. Den dag i dag begynner de fra de er 3 år. Så på grunn av at far min var trener, så fikk jeg lov å begynne å trene jeg også. Så jeg har trent en stund, og jeg har sluttet, og jeg har begynt, og jeg har sluttet. Og jeg har holdt meg vekk lenge, og jeg har begynt litt. Jeg fikk en sønn som ville begynne judo, som begynte å trene judo. Han har trent seg opp 3 graderinger. Det vil si han har oransje belte. Beltearrangeringen i judo kommer jeg til nå. Du starter på hvitt, gult, oransje, grønt, blått, brunt, svart. Etter du har gått med svart belte 5 ganger til etter svarte belte, så får du et belte som de kaller for polkabelte. Og det er et belte som går i rødt, hvitt, rødt, hvitt, rødt, hvitt, rødt, hvitt. Og så heter det at det, etter du har gradert deg 9 ganger totalt, altså 4 ganger til med dette beltet, så heter det egentlig at da skal du ha et rødt belte. Og rangeringen etter det er det kun en som har fått tildelt, og det er et dobbelt så tjukt hvitt belte. Og den som har det, lever ikke den dag i dag. Og det er det ingen andre noensinne som kommer til å få, og det er han som oppfant judo som fikk tildelt det. Og han hette, hvis jeg ikke husker feil, Giorgio Kano. Han er en japaner. Jigoro Kano hette han. For å være helt korrekt. Judo betyr den myke vei, altså ju betyr myk. Og do betyr vei. Han her Kano, han drev egentlig med jiu-jitsu. Men så ville han fjerne slag og spark, for han mente at dette var ikke nødvendig. Så han fortsatte å utvikle judo uten slag og kast.
Judo er den syvende mest største vokste idretten i verden. Judo består av egentlig en kamp. Det er en kampsport. Det er to stykker som går i kamp. Hvor én vinner. Som regel så vinner du en judokamp hvis du får inn et perfekt kast der motstanderen lander på ryggen. Da får du noe som heter ippon med en gang. Det er 100 poeng, og da har du vunnet kampen. Får du til et kast der motstanderen havner i bakken ikke et perfekt kast, men et nesten et vanlig et kast. Så vil du da få 10 poeng, og kampen fortsetter. Kampen varer i 5 minutter. Dette gjelder da menn. Skal du få en mann i bakken i en kamp, og du klarer å holde han i holdegrep på bakken, jeg tror det var 20 sekunder, så får du òg ippon. 100 poeng, altså. Og da vinner du kampen. Hvis motstanderen kommer seg løst mens du holder han nede i holdegrep, så tikker jo inn disse poengene fram til han, altså i 20 sekunder, fram til eventuell 100 poeng ippon. Så vil jeg si 1, 2, 3, 4, 5. Der kommer han seg løst. Da har han 5 poeng. Kampen fortsetter. Når en kamp starter, så kommer utøverne ut. De skal bukke til sekretariatet. De skal bukke til dommeren. Og de skal bukke til eventuelt et bilde av han her Kano, hvis det er det. Og de skal òg bukke til hverandre før kampen. Før de går inn i kampmodus. Og de skal bukke rett før kampen starter. Kampen starter når dommerne sier 'Hachime', som betyr 'start'. Sier dommeren 'Mate', så betyr det 'stans', 'stopp'. 'Mate', det betyr 'stans', 'stopp'. 'Hachime' betyr 'start'. 'Ippon' betyr 100 poeng du har vunnet. Sier en dommer 'Shido', så har du gult kort, mener jeg. Hvis en av disse her to som er i kamp, ikke får poeng, men en har et gult kort, så går seieren over til den som ikke har det gule kortet. Som sagt, Jigoro Kano, han utvikla judoen i 1882. Som sagt baserer seg rundt en rekke kast og kontrollteknikker. Målet er å kaste eller felle motstanderen og låse fast eller på andre måter pasifisere han. En judoutøver kalles judoka. En som har svart belte, eller den høyest rangerte, kalles sensei. Sensei, det betyr trener. O-sensei betyr treneren over alle trenere. O-sensei.
Oppfinneren av judo, altså Kano, hans sitt originale Kyo-Dan-graderingssystem består av, nå tar vi junior først. De starter på 6. Q, som er begynner, lyseblått belte. Og så det må de for, og så fortsetter de nette i neste gradering, 5. Q, og da får de utildelt hvitt belte. De må fortsette med det samme hvite beltet i 4. Q, til de skal gradere seg til 3. Q. Da får de et lilla belte. Senior, 6. Q, begynner lyseblått, 5. Q, og 4. Q, hvitt belte, 3., 2. og 1. Q, altså 3 graderinger, det er brunt. Og så er det første dan, svart belte, andre dan, svart belte med 2 gule striper, tredje dan, og et svart belte, men med 3 gule striper, fjerde dan er også svart belte med 4 gule striper, femte dan, svart belte med 5 gule striper. Så kommer 6., 7. og 8. dan, altså 3 graderinger, dermed det polka-beltet. 9. og 10. dan er rødt belte. Det vil si at da har du egentlig hatt gradert deg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det er den 9. gangen du graderer deg med svart belte, eller fra første dan, så altså som mester. Dan er mester. Dan betyr mester. Ja. Graderingssystemet som bruker her i Norge, det har jeg fortalt om, og det er fra 6. Q, som da er elev. Q-U, K-I-U, det betyr elev. Og da er det fra 6. Q til 1. Q. Da begynner vi med hvitt belte i 6. Q, gult belte 5. Q, oransje 4. Q, grønt 3. Q, blått 2. Q og brunt 1. Q. Så kommer du over til mester, som da betyr dan. Første dan er sort belte helt frem til 5. dan. Og da skal jeg fortelle litt om hva de danene heter. Da begynner vi fra 1. dan nedover til 5. dan. 1. dan heter Shodan, 2. dan Nidan, 3. dan Sandan, 4. dan Yodan, 5. dan Godan. Da fortsetter vi på polkabeltet fra 6. dan til 9. dan. Det som er rødt, hvitt, rødt, hvitt, rødt, hvitt. Og da er 6. dan Rokudan, 7. dan Nanadan, 8. dan Hachidan. Vi har en i Stavanger, eller han trener i Sandnes judoklubb. Han har 7. dan, og han går opp med polkabeltet. Han er en engelskmann. Jeg skal prøve å få intervjue han en dag. Han heter Neil Eckersley. Han har vært med i 2 OL, og har noen bronsemedaljer, mener jeg. Og han er nå Nanadan. Så var det 8. og 9. dan, og høyere gradering enn det tror jeg neppe noen andre kom til å få. Og det er det røde beltet, 9. og 10. dan. 9. dan er Q-dan, 10. dan er U-dan. Hvitt belte, det høyeste rangerte
høyeste graden, det er jo det doble hvite, og det er det kun han, oppfinneren Kano, som har fått tildelt. Ingen høyere enn han, O-senseien der, får nok det beltet noensinne. Aldri. Judogi, altså uniform. En judoka eller mester bruker en uniform kalt judogi. Den japanske judo-uniform. Judogi eller bare gi. Mange sier gi. Liksom, hvor er gi'en min? Gi meg gi. Gi. Hvorfor ikke på deg gi? Får på deg gi og belte. Den er normalt kvide. Og består av uwagi, altså jakke, og subon, bukse, og obi-belte. Det er laget bomull. En judogi er laget for å tåle store påkjenninger i forbindelse med kast og holdegrep, og derfor betydelig tjukkere enn en karate-gi, altså en karate-drakt. Obi har en farge som viser grad, og obi, det var da belte som viser disse her fargene. Går du i kamp nå til dags, så er det en annen type fargedrakt. Da går en motstander i hvit drakt, og andre i blå drakt. Og de skal være godkjente fra Internasjonal Judoforening. Da er det da et merke som vil vise det på selve drakten, om det er godkjent. Det går på noen farger i en spesiell logo som viser riktig farge, da er den godkjent. Før i tiden så brukte de bare hvite drakter, og da brukte de kampbelter i stedet for. Sånn at man kunne se forskjell på motstander. Og da tok de jo den ene motstanderen på seg et rødt belte. Samtidig som de hadde på det andre beltet. Ja, treningsmetoder. Det er nok sett randori, det er noe av min favoritttreninger, og da trener du på fri treningskamp. Da går du kamp. Trener deg på kamp. Med en eller flere motstandere. Altså, selvfølgelig en mot en. Så bytter du en mot en, og så bytter du. Du kan øve på ukemi, som er fallteknikker. Uchikomi, det er inngang uten kast. Da går du liksom, øver du for å komme inn på motstanderen for å gjøre klart et kast, men du kaster ikke. Og så har vi noe som heter hva heter noe det? To sekunder. Nå, bakketeknikk, altså kalt på japansk eller på judospråket nevasa. Nevasa. Skal vi fortelle litt om noe som heter kata, altså form. Judo har en rekke kataer, og det er sekvenser av teknikker utført stilisert. Men de fleste klubbene bruker ikke disse aktivt i treningene. Kataene er nage no kata, kasteformer, for de som forstod det. Nå må jeg faktisk lese litt for at jeg ikke skal drite meg ut. Nå er det angående hilsing og judogi, altså hilsen. Og judodrekt. Det lov å justere drekt under selve seriene. Hvit judogi, altså hvit judodrekt,
knytte beltet med å skyve mellom. Regel er begynne å gå fremover mot venstre fot og bakover mot med høyre fot. Stående hilsen før man kommer på matte. Avstand i begynnelsen. Tori og Uke har knapt 6 meter avstand med ansikt til ansikt. Dette er jo de to, Tori og Uke er de to konkurrentene da. Tori slår til høyre fra Joseki, altså sjefen. Begge snur mot sjefen, altså sekretariatet, eller han bilder han kan nå. Og hilser stående. De skal også hilse på treneren. De snur mot hverandre og går med venstre fot først. Høyre følger etter. Ikke på slep, altså. Først på tåspisser, sånn på forfot. Så sier de rei, og det er en hilsen. Normalt når vi skal ha en judo-trening, så står vi alle på rekka. Elevene sitter foran deg, treneren sitter mot dem. Treneren sier vær så god sitt, og da skal du gå ned med venstre fot først, mener jeg å huske, og høyre etterpå og sette deg på kne. Så sier treneren at du skal rette deg opp i ryggen. Og soko, det betyr lukk øynene. Så sier treneren rei, og da bukker vi. Rei er hilsen. Da bukker faktisk jeg. Jeg har sendt et bilde til deg, Arel, om der jeg holder på å demonstrere et kast som heter Kata Guruma. Det kastet er ulovlig å bruke i kamp. Uansett om du går kamp i et regionsmesterskap, Norgesmesterskap, VM, OL, uansett. Du har noen bilder av det kastet, så mer jeg vil ikke si om det. Det er mange, veldig, veldig mye som er om judo, som jeg kan fortelle om, men jeg ville helst tatt spørsmål om, så kunne jeg svart. Men jeg tenkte at jeg skal fortelle at judo, mange MMA-utøvere, de er opprinnelig judo-utøvere, altså judoker. Jeg skal begynne med noen enkle ord om litt, på japansk, som da er judo-ord. Min sønns medaljevegg, judo, kun judo.